heter Noah Jakobsen, spiller for Frisk Asker og 13 år. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Forbilder. Erik Karlsson er et av mine forbilder, fordi han er god til å spille pucken raskt, og hente pucken, og har bra skudd. William Karlsson. Presise skudd, harde pasninger, og god til å score mål. Mine kortsiktige mål. Jeg skal komme inn på kretslaget, og så NTG, og så spille for U16-landslaget. Langsiktig mål. Jeg skal først dra og spille i SHL, og deretter dra til NHL. Egenskaper. Kontrollerte pasninger. Høy fart. Kosthold. Det er viktig å spise sunt og godt. Søvn. Søvn er viktig for oss som har lange skoledager og som trener på kveldene.